Hei, jeg heter Anna og velkommen til Gildehallen på Borre. Og velkommen igjen til de som var med oss forrige uke. Og til det som vi snakket om sist, så var det som er i området her. Vi snakket om det, hva vi har gjort. Vi snakker om det, hva vi holder på å gjøre. Og selvfølgelig snakket vi om våre planer og ikke minst om våre drømmer. Men i dag skal vi gå inn i selveste Gildehallen. Hva vi vet om Gildehaller, og hva er egentlig Gildehall? Gildehall, det er ikke bolighus. Gildehall, det er bygd for stas, det er bygd for store forsamlinger, for store fester. Og det alle skulle se den store makt som var der hvor Gildehaller var. Inni der så var det gaveutdeling hvor kongen ga ut gaver til folkene sine. Har man knyttet allianser, så her skjedde det veldig viktige ting. Men som sagt, her bodde de ikke. Hva vi vet om Gildehaller? Ja, vi vet nøyaktig hvor lange de var. Vi vet nøyaktig hvor brede de var. På Borre fant vi ved hjelp med georadar også stolpehull av 4 Gildehall. I 2007 så fant vi mindre Gildehall. Den ene var 33 meter langt, den andre var 40 meter langt. I 2013 så fant vi med georadar den største Gildehall her på Borre, og den var 63 meter langt. Så det vet vi nøyaktig. Vår Gildehall er bygd som den minste. Den er 33 meter langt, men den er 12 meter høy over ildstedet her i midten. Men hvor høye de var i virkeligheten, det vet vi ikke. Det som vi finner, det er bare det som er under bakken. Og som sagt, vi kan vite nøyaktig hvor lange, hvor brede de var, men hvordan de så ut ellers overfor bakken, det er teorier. Men våre arkeologer, fylkesarkeologer, de forsket veldig mye for å finne ut hvordan sånne Gildehaller kunne ha sett ut. Og det er flere kilder til det. Det første, det er arkeologi. Den største Gildehall som var gravd opp av arkeologene, det var i Danmark, i Tisse. Og der har de gjort sånn en tverrsnitt av en av de midterste stolpehullene. Og den var 3 meter dypt i bakken, gravd ned dypt i bakken. Og det er tolket sånn at sånne søyler som er gravd så dypt inn i bakken, de barte mye tyngre konstruksjon, dermed mye høyere konstruksjon. Så det er det ene. Det andre, man prøvde å finne skriftlige kilder, og det beste skriftlige kilder, det er Kvade om Beowulf. Det er historie om en danske konge som heter Hrothgar. Han levde på 600-tallet, og han bygde en sånn Gildehall som heter Heord. Det var beskrevet i Kvade med vide gavler, og den var synlig fra lange avstander. For det var veldig viktig å vise den fram, vise den makta. Så alle som passerte med hest på den ene siden, og som på Borre med båt på den andre siden, når de så de høye huset, så de visste at der er makt. Man prøvde å finne også bilder, men det var mye vanskeligere. Det var noen små miniatyrer, men det var funnet i Polen en skrinne som er fra 1000-tallet. Den var produsert i Skandinavia, den var funnet i Polen, men den viser hvordan hallen kunne ha sett ut. Så det var masse forskning for å finne hvordan hallen har sett ut. Og den siste kanskje, det er litt utvikling i arkitektur. For man tror at Gildehall, det er en forløper for stavkirke. Det er nemlig sånn at kanskje det er sånn en mellomledd mellom langhus og stavkirke. Og det som er felles med Gildehall og stavkirke, er at den er høyere i midten. Men nå skal vi inn i Gildehallen. Men før vi åpner døra, så må vi si noe kloke ord fra Håvamål. Åpner du døra fra ukjent hus, skal du være vaktsom, skal du være varsom, for uvisst er å vite om uvenner alt sitter benket der inne. Men ikke i dag.
I dag med koronatider, det ingen som der inne, så det veldig trygt å komme inn. Velkommen. Og det første rommet som vi kommer inn, det heter Våpenhuset. Våpenhuset, det heter fordi alle mennesker som skulle komme inn i selveste Gildesalen, måtte levere fra seg våpen. Selvfølgelig bare de som hadde våpen med seg, så de måtte legge fra seg våpen i dette huset her, før de gikk inn i Gildesalen. Og kanskje dere kjenner betegnelse våpenhuset fra våre tider, for nemlig i kirker i dag, den første lille rommet heter også våpenhuset, hvor det ikke lov å ta med seg våpen i kirkerommet. Og det det kanskje som vi tatt igjen fra vikingtida, en av de tingene, nemlig det våpenhuset. Så velkommen til Gildesalen. Det litt mørkt her, så vi må venne oss til lyset her. Når vi lager utstillingene i dag, så det veldig enkelt for oss i dag. Alle mennesker kan lese, sånn at vi kan skrive plakater, og alle kan lese på plakater, men i vikingtida, så det ikke mange mennesker som kunne lese, så historier som man skulle fortelle, eller hadde lyst til å fortelle, så måtte man fortelle gjennom bilder. Og her på Gildehallen, på vår Gildehallen på Borre, har vi 4 forskjellige historier som vi skulle fortelle, og de historiene skåret på 4 søyler, akkurat som det skulle bli gjort i vikingtida. Her høysetet i midten i salen, så like ved høysetet så det 2 historier som forteller om den kongefamilien som knyttet til Borre. Så i dag skal vi ta den første søylen. Den historien, den heter Skirnesmål, og den forteller om historien om hvorfra kom den første kongen nemlig i Ynglingeta. Og det historie egentlig en stor kjærlighet, kanskje ikke sånn begge veier, men det var stor kjærlighet fra en gud som heter Frøy. Det var mange guder i vikingtida, blant annet den viktigste gud, det var Odin. Alle fryktet egentlig Odin, for Odin han drev med seid, men den gud som det elsket, det var nemlig Frøy, for Frøy var Gud, kjærlighetsgud og fruktbarhetsgud. Han leitet etter kjærlighet. Han var veldig trist, for han kunne ikke finne den kjærlighet han ønsket seg. Så en gang da Odin var på reise, da han var borte, så Frøy satt på høysetet til Odin. Og Odin hadde virkelig høysete. Alle som satt på høysetet til Odin kunne se alle verdener rundt. Og da Frøy satt der, så han har sett masse elendighet, masse rikdom, død og lykke. Og i det han skulle gå ned fra høysetet, så plutselig så han helt langt ut til Jotunheimen. Og der i hagen satt en vakker kvinne som heter Gerd. Gerd på søylen flere steder her. Det var en vakker kvinne, en av de vakreste han har sett, så han var stormforelsket i henne med en gang, og han hadde tenkt å få henne som sin kjærlige kone. Men så han visste at det blir ikke noe mye av den kjærligheten, for gudene og jotene, de var arvefiender. Så da han kom hjem igjen, så han var veldig trist. Han ville ikke spise, han ville ikke snakke. Alle trodde at han var syk, rett og slett. Men det var en kjærlighetssorg. Men så alle gudene prøvde å hjelpe han, og de fant ut at hans tjener, som heter Skirne, han var et menneske, så han kunne reise til Jotunheimen og prøve å fri til Gerd på Frøys vegne. Så Skirne, han fikk med seg masse flotte gaver. Han lånte hest fra Frøy, og den hesten den kunne ri over havet, over flammene. Og her ser dere
Skirne sitter på hesteryggen og rir til Jotunheimen for å fri til Gerd på Frøys vegne. Så da han kom hit, så snakket han med Gerd, men Gerd, selvfølgelig hun mektig dame, hun vil ikke gifte seg med noe Gud, hun vil ikke gifte seg i det hele tatt. Men så kom Skirne med de flotte gaver. Den ene gaven, det var gul ring til Odin, og den ringen, det var sånn at hver 9. dag, den ringen på en måte fødde 8 nye ringer. Så hvem som ville ikke ta sånn en gave? Men Gerd sa nei til den gaven. Hun sa at hun er rik nok, hun trenger ikke gull. Så kom Skirne med en annen gave. Det var Iduns epler. Og hvilken kvinne vil ikke få Iduns epler? Det er evig kjærlighet. Alle som spiser Iduns epler får like langt liv som gudene. Men Gerd sa nei til det heller. Men Skirne, han var veldig, veldig bra forberedt. Han hadde med seg en temmekvist. Han hadde med seg 3 pinner som var risset med runebokstaver. Og han sa til henne, hvis du sier nei til frieri nå, så skal jeg bruke all makt i de runene, og så skal jeg gjøre at resten av ditt liv blir helt elendig. Og da Gerd selvfølgelig tenkte seg om, og så sa hun at hun skal treffe Frøy om 9 netter i Barelunden. Og så da 9 netter kom, så der står de. Der står Gerd og Frøy i Barelunden, omfavner hverandre, og det sies at de elsket 9 ganger i 9 netter, og 9 måneder senere kom til verden en liten gutt, som de kalte Fjollene, og alt var såre vel. Og en gang Odin inviterte alle gudene til Storilde. Der kom også Frøy med liten fjollene, Frøy og Gerd med liten fjollene, og Gerd sønnen sin satt fjollene på fanget til Odin, og da Odin sa til gutten at du blir sendt til Midgard, der hvor menneskene bor, og du skal bygge dine sal, og du skal kalle det Uppsala, og der skal du være konge. Og dermed, liten fjollene, var den første kongen i Ynglingæta. Og hvorfor sier vi Ynglingæta? Det er fordi at Gud Frøy het egentlig Yngve Frøy, og derfra kom navnet til hele store kongefamilien. Så det er den første historien. Vi har 3 til, men neste kommer neste uke. Takk skal du ha. Ha det bra.